en og annen musikkvideo også. Ja, ja, ja. Vi har jo masse låter på gang, og vi har jo hatt sånn suksess med de Stargate. Ja! Ja, så det blir en ny suksesslåt med Stargate. Oh, hello! Hver uke, ny suksess. Er det den vanskelige andre låta? Ja, ja. Altså, men for oss er ikke noe vanskelig, skal jeg si deg. Kjempelett. Fordi at, nei, hør da. Ja, ha, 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 ja, ja. Sant? Nei. Men poenget er at det er ikke noe vanskelig, fordi at vi vet at vi får ikke noe i nærheten av det vi hadde med denne rev. Greien. Mm. Så, det er jo synd. Det er jo synd. For det har vært et eventyr, det kan jeg fortelle. Ja. Men vi kan jo, derfor så kan vi bare slappe av. Vi blir liksom... Jeg forteller litt om det der, eventyr. Nei, ja, men det er bare by på meg selv. Nei, det er bare, dette var radio. Skal jeg fortelle litt om det der, eventyr? Nei! men det forstod du sånn at dere ikke kjenner tid. Ja, men jeg tror ikke dere skjønner for et eventyr dette her. Vi har vært i utlandet! Vi har vært i utlandet, og vi har passet. Hva utland var dere inn med den? Asia! Asia! Ronny-brødrene! Nei, bare spør. Bare spør. Nei, men det var en plass at dere... Det ligger ikke så mye penger i det. Visst nok? Nei, det er ikke så... Vet du hva? Platebransjen er jo ikke det. Det ligger mer bonuspoeng på SAS enn det ligger penger. Men fy faen, det ligger bonuspoeng på SAS. Ho! Diamond! Bow! Seriøst, men helt ærlig her nå. Tjener man ikke penger på å få en sånn megahit? Skal jeg være helt ærlig med deg, så synes jeg at noen der ute, eller der hjemme, skal lage en dokumentar om dette. Fordi at vi lagde jo ikke denne låten for å bli rike. Nei. Ergo er vi heller ikke skuffet på noe vis. Men... Det er jo deilig hvis det drøpper litt. Ja, selvfølgelig er det det, ja. Men liksom konseptet med at man... Ja, men det er riktig det han sier. Ja, det er riktig det han sier. Klart det er deilig, men 450 millioner hits er jo ganske mye, og hvis det hadde vært... Og det er jo noen avspillinger her og der, noen solgte plater, jeg vet ikke. Det er veldig uoversiktlig, men det blir liksom... Det koker ned i kål. Det er mye bedre business å sette opp en forestilling på januar, liksom. Og det skulle man ikke... Alle artister ute bare noterer seg at det er altså da januar-forestilling som er ting igjen. Ja. Straks i Petter Møller skal vi få på noen musikk. Jeg kan fortelle mer om det, vi har med til etterpå. Ja, vi kan ta det av TV-showene under låta.